2 minutter og 40 sekunder til start, og vi starter med Kasper Ågheim Kalkenberg, en som virkelig har vist seg fram I år, og det kommer mange gode, litt yngre løpere. I starten blant annet også start nummer 13, Oliver Alm, og vi skal ha start nummer 23, Magnus Vassbakk, som har tatt gull på sprint I M17 I år I junior NM, så det mange av disse 100, og hvor mange det? 173 startene I dag. Tarjei Bø sist ut av dem. Men vi har spennende navn ganske tidlig på startlista også. På start nummer 64 som kom på neste liste, så har vi altså Alexander Os. Han vel blitt 44 år gammel, og han kan vise seg fram her I dag. Og Alexander Fjell Andersen, start nummer 71 fra Geilo, la opp I fjor, men kunne jo ikke stille, kunne ikke ikke stille I NM når det på hjemmebane, og da storebror til Philip Fjell Andersen, som vi nettopp hørte fra. U23-løper Håvard Tosterud på start nummer 83. Vi har på start nummer 92 blant annet Mathias Skrede. Vi har Ole Tafjord Sukre på start nummer 95. Spennende, og så begynner det virkelig å dra seg til her. Start nummer 107, Espen Uldal. Vi har 113, som Vetle Ripe Paulsen, som har NM-medaljer på sprint. Vi skal også nå få opp Philip Fjell Andersen på start nummer 122 på elitelaget, men den plassen står nok I høy, høy fare, og kanskje heller ikke får han plass på rekruttlaget neste år. Vi får se hva som skjer. Nå ser vi også 140, Sverre Dalen Aspenes, regjerende mester på sprint. Og så har vi Martin Uldal på 143, vi har Einar Hedegaard på 146, Mats Øverby hadde vi på 149, vi har Isak Leknes Frey, en meget, meget spennende junior på 152, Vetle Sjåstad Kristiansen 155, og nå nærmer vi oss slutten av lista. Neste sist av de største Johannes Dahle Skjevdal 170, Tarjei Bø 173, Sturle Holm Lægreid har 167, Johan Olav Smørdal Botten 164, Endre Strømsheim 161 og Vebjørn Sørum 158. Og her står da den største favoritten I dag, Markane IL's egne Tarjei Bø, Synnøve. Ja, står her og snakker med. Det har vært reunion for NTG 88, har jeg hørt. Så der det gamle klassekameraten som står og spøker litt, tror jeg. Ja, her har vi en gjespende ung gutt. Vi får håpe han mer påskrudd I det startskuddet går om 5 sekunder. Dette Kasper Ågheim Kalkenberg, og der han I gang. Det lillebroren til Emilie Ågheim Kalkenberg. Han har imponert vanvittig I yngste juniorklasse I VM I år. 5 medaljer kom han hjem med, gull I sprint, stafett og fellesstart, sølv på normalen og mixen, Ola, du lot deg imponere. Ja, jeg veldig imponert over det han gjorde, og han skjøt jo null da på fellesstarten og null på sprinten, og du ser jo den farten han går ut med her da, det jo hoppende padling over den første bakken der. Jeg holder dette, da tror jeg det vanskelig å se hvis han treffer blinken. Ja, kan start nummer 1 komme på Det kan nok ha starten med en gjøre hvis han gjør et optimalt løp. Men klart, det skal jo klappe da, både på standplass. Det virkelig litt han løper. Nå skal Isak nok bare finne skinn din, altså. Isak Skogran, hva det du håper å få til I dag? Nei, det blir bare en gjennomkjøring til morgen. Så en god sprint. Gjennomkjøring? Ja, I morgen det gjelder som felles start, Norgeskjøp, så... Men det blir jo litt morsomt å se nivå mot eliten, da. Det blir jo. Få kose deg. Takk. Ja, for det sånn, Synnøve, at det avslutningen også av Norgeskøppen for disse ulike klassene her med fellesstart I morgen. Fellesstart som en Norgeskøpp-finale I de ulike juniorklassene, så en del av juniorene som der sett I høyest denne helgen her, og så går de enda sprint for å få prøvd seg blant de aller, aller beste I dag. Og vi I gang her også med start nummer 6. Kristian Fredrik Fleischer, Skattval Skilag og Team Meråker Skiskyting. Vi har jo flere veteraner på start I dag. Vi kan jo kalle to av de Tarjei Bø og Alexander Os. Alexander Os, den aller største veteranen, og Ola, han den med flest NM-medaljer her, og alle individuelt. Vet du hvor mange han har? Nei, det har sikkert du regnet ut. Han virkelig gjør analysearbeidet. Jeg har ikke gjort det, så det
Nei, han har 14 stykker, ikke det ganske imponerende? Det ganske imponerende, og så leverte han jo veldig bra på Norgescupen I Tromsø her da. Han var med 7 på sprinten der I senaklassen, altså det ikke veteranklassen han gikk I der også. Nei, han har altså medaljer, det fra 2004 til 2019, og han gikk da vel veldig godt igjennom I fjor? Ja, Alexander Ros, han I form, og skulle han ta en medalje I dag, så ble det jo 20 år da med medalje, så... Det imponerende. Her får vi Kasper Ågheim Kalkenberg opp til 1,1 kilometer. Gutta går jo 3,3 kilometer sløyfe, så det en ganske tung bakke etter denne tunge bakken de inne I her. Også ganske tøffe løyper på Gjælo. Ja, det absolutt. Du må jobbe veldig hele veien og får ingen lange sånne utbekjøringer du kan sitte og slappe av I. Og på guttene så legger de med opp på en 800 meter sløyfe litt etter den bakken her, og Det så jo på jentene at det var tøffe forhold I dag. På startstreken så det mange skiskytterfamilier, og Sondre Leknes Frey, du fra en av dem. Hva tenker du på når du skal ut og gå her? Nei, det jo prøve å treffe noen blinker da. Godt, bra renn. Hvordan skal du få til det da? Nei, det jo fokusere og jobbe med arbeidsoppgavene mine da. Så har du en storebror vel som har prestert enormt I år da, Isak. Greier du å leve opp til det han driver med? Ja, jeg prøver jo så godt jeg kan, det ikke like lett det altså. Vi prøver det beste. Nei, imponerende han. Ja, ja, god han. Og det du jo. Ja, ja. For å kose deg. Ja, tusen takk. Ja, det flere brødrepar og store familier, men dessverre da så har yngstebroren til Tarjei Bø bestemt, eller ikke yngste, men den yngre broren til Tarjei Bø bestemt seg for å stå over I dag, Johannes Tingnes Bø, men kan altså komme til fellestarten I morgen. Her går startnummer 13 ut, Oliver Alm, 18 år gammel, tok bronse på fellestarten I den yngste juniorklassen I junior-VM I år, og gull sammen med Kalkenberg og Skogran, også sølv mix og veldig godt junior-VM. Ja, det kjempe junior-VM som disse yngste Her. Her har vi en legende da Tora Berger, hun var selvsagt I dag I Masters så dundra inn med 10 blanke treff etter solid løp der som vanlig Ja, Tora Berger, hun rå Dombås tok jo pokalen I stad for jentene med Juni Arne Kleiv Nå skal en annen pokal deles ut eller I hvert fall så skal vi kåre en vinner blant publikum, den som har best kostyme Ja, den prestisjefulle kostymekåringen, den herved. Dere har bestemt en vinner, dere to sitter I juryen. Nå skal vi opp til vinner, men først hvorfor det så viktig å ha litt fest og liv på en tribune som det her? Ja, men NM jo fest og moro I seg selv, men vi blir ikke fornøyd med det. Så litt galskap man må ha. Da går vi opp og finner vinneren. Yes! Da har vi Kåra etter lange diskusjoner I juryen. To hovedvinnere. Og der ser jeg noen som har vært veldig kreative, laget egne plakater. Vær så god! Kan dere dele litt? Kan du holde den? Og du holde den? Og du må holde den? Og du må holde den? Du må holde den! Vi må først få høre juryens begrunnelse her. Ja, her ser vi at det lagt veldig flid I jobben. Gode fargebruk, fine plakater, lyd, alt ivaretatt. Og så må vi høre med vinnerne selv. Hva som står på plakatene deres her? Heia! Jeg regner med han deres favoritt. Ja! Og hva skal dere gjøre med den store premien som dere har fått bak I her? Spis den! Det I stedet for lørdagsgodt nå? Nei. I tillegg til, det det man sier? Det var mye god frukt og godsaker oppi der. Ute på 1,1 kilometer så det altså Kalkenberg som har åpnet best. Skogran passerte nettopp 6,3 sekunder bak. Så skal vi da etter hvert få det inn til første skyting som liggende, andre skyting stående. Og så det strafferunder ved bom. 150 ekstra meter må de gå I det. Oliver Alm meldt opp til 1,1 kilometer. Ja, ser ut som det kan bli en god tid det her. Han kommer litt lenger bak enn han vi ser I bildet der. Så da går vel kanskje tida litt fort. Ja, den gjør nok det. Oliver Alm, 18-åringen også, som hadde dette veldig gode junior-VM-et sammen med et par av de andre I denne yngste junior-klassen. Så det gror godt I skiskytter Norge. Ja, og helt absolutt godt følge med Kalkenberg opp hit 3 sekunder. Det omtrent like åpning.
på start så skal vi ha nummer 23, Magnus Vassbakk, Tromsø skiskyttelag. Ja, det den sterke Tromsø-gjengen da, som da virkelig har levert og solid her. Så det spennende å se disse guttene, det blant annet Bjørn André Eriksen og Emil Skjelberg, som de tre store fra denne 17-årsklassen. Skonsengs egen mann her, Kasper Ågheim Kalkenberg, nærmer seg vel nå første skyting. Og litt I samme stil som søstra Emilie Kalkenberg, da kan kjenne igjen litt teknikken der. Ja, de har trent mye sammen, selv om det en del år imellom de to. Jeg tror det 5-6 år mellom Kasper og Emilie. Styrken av Hanstad på stamplassordet, han gjør I hvert fall tidlig forberedelse her, tar opp brillene. Ja, han gjør det tidlig, og I hvert fall hvis jeg skal si det han gjorde I juni-VM, så var det I hvert fall mestelig det han leverte der da. Så han klarer å følge opp det her nå, det jo spennende å se. Var som aller best, både fysisk og skytemessig under det juni-VM, og kommer da inn under. Nå litt vind fra høyre, for nå har han sikkert en treknepps vind fra høyre som han kommer inn på, går inn på skive 15 da. Han har jo skutt inn ganske langt ute I feltet I dag. 18 år gammel han. Skulle to knepp, tror jeg. To gull fra junior-NM I år I M19. Og bommer høyre første. Ja. Treff høyre. Og treff høyre. Midt I. Ja, blir en runde da. Ganske rask serie, men oi, så trøbler han litt ut der med staven, men de 150 meterne, de tar noen sekunder. Ja, skal helst pille på liggende, og virker som serien satt litt skjevt, rett og slett. Ja, det det Ola som vet best. Ja, det var de tre første gutta satt litt på høyre side, og så kom de to siste ganske bra der, da, ganske midt I, så det var en hårfin bom høyre. Ja, jeg setter inn og setter på sånn merker på skiene sine for å vise at det en skipar du går på da, fordi ski jo fluortestet og blir testet etter løpet om. Det har jo gått veldig bra med denne fluortestingen I år, Ola. Ja, det har gått veldig bra, så vi tester noe nytt opplegg her nasjonalt nå da, 1,0 grenseverdien vært da, og nå har de vel sagt 1,8, jeg kan ikke se de fine verdiene der, men det har gått veldig bra, det noen som får noen gule skiene mellom, men det har gått kjempefint. Kalkenberg setter standarden her 9.33, men han har altså en bom på liggende. Så får vi se hva det holder til etter hvert. Sindre Kåsene her, fet SK. Ja, klubben som Johannes Dale Skjevdal da. Ja, det blir vanskelig å slå Oslo og Akershus I stafetten her. Ja, det blir meget, meget vanskelig hvis den fulltallig. Men... Strømsheim... Sturla og Johannes og så får hvem tar de med som siste Isak kanskje? Ja, jeg vil tro det akkurat nå da, men vi får se hvordan de presterer her Ja, det I hvert fall et veldig, veldig sterkt lag. Edvard Haugen start nummer 5 på vei inn her, gått på Stryn videregående skole representerer Sjåk I el Et stykke bak da, 49 sekunder bak Kalkenberg inn til skyting Kalkenberg har jo, som vi var inne på før start, mulighet faktisk å komme seg opp på pallen med et perfekt renn I dag. Nå ble det jo en bom på liggende, ja. Men det klart han har satt standarden høyt. Ja, jeg tror det blir litt med en bom. Tror ikke han har råd til det på herrenivå som I hvert fall burde da. Og vindforholdet jo akkurat som, ja, det to trengreps vind fra høyre fortsatt. Ja, bommer... Over høyre der da. Haugen. På andre. Og kanter I ventre. Og en grov bom over. To bom, da blir det over minutt tilbake her på han. Vi skal ut I løypa igjen til 1,1 kilometer hvor Ask Grøtan Wang åpner veldig sterkt her. Start nummer 27 kommer I et forrykende tempo. Ja, det her var en god åpning og går veldig bra I dobbeltlansen der klarer å holde dobbeltlansen eller være oppe den lille kneika og det gjør at den klarer å skyte fart når de kommer over toppen også. Og Fossum har jo ikke akkurat svake utøvere de heller med Siri Lekhoff blant annet der I spissen her kommer Isak Skogran start nummer 10 han har gulp fra dette her junior ungdomsklassen ja Og ja, akkurat en portens vind fra høyre fortsatt. Det helt stabile vindforhold. Da var det på innskjøtting.
Men bom ned høyre grov. Treff på andre da, midt på tredje. Treff ned høyre. Og treff til venstre. Veldig rask serie da. Men bom på første skuddet, så ja. Han et godt stykke bak Kalkenberg, som leder med 47 sekunder på nærmeste konkurrent så langt Rinde. Oliver Alm på vei inn, 18 sekunder bak Kalkenberg inn til første skyting. Ja, kan ta ledelse med feilfri skyting. Ja, en bra åpning der på Alm. Tok selv på sprinten i M19-klassen i junior NM i år. Justerer på stillingen litt sånn Magnus Tingnes Bø justering der da. Det bra. Der venstre. Og kontreføg. Bom i høyre. Og lov treff. Det en runde der også. Hadde muligheten, men nå går tida og vil jo være en rundt 25 sekunder bak ut. Sebastian Joberg Horn kommer inn her, Synøve. Ja, han har en ganske brukbar tid. 26 sekunder bak inn til skyting. Nå er det å gå i kort bukse i dag, så det en, du sitter der så varmt her, men du så da, skjøttinga. Og nå blir langt ned høyre. Går treff. Midt i. Bom langt under. Og tre flår. To runder. Kanskje han tok valget når det var sol i Staula? Ja, men du gjorde det. Det jo egentlig sånn ganske varmblodig da, Tåse, så det jo greit å gjøre det. Ja, vi har vel en fotograf på verdenscup-sirkuset ja. Som alltid går i shorts. Ja, men jeg så han i langbukse i Canberra da det var 30 minus. Altså, men, ok, så han har det. Ja, han har faktisk det. Sondre Leknes Frey her sliter med tiden til Kalkenberg med en runde her kommer inn til liggende. Så 17 også inne da. Kan følge med på vinda. Jeg på skiva ved siden av. Jeg får bom venstre der da. Vinda starter med 17, har 2 nede. 3. Det treff der da. Kontre høyre på Frey. 4 på vinda. Og 2 runder på Frey da. Bruker lang tid her vinna. En blink igjen. Ja, og får en bom der da. En bom over, ganske grå bom. Emil Kjellberg inne, start nummer 19. Ja, denne Tromsø-gjengen din. Ja, han får som ganske ivrig skjøsning. Arnt Ove Johansen. Han begynner bra, skytter bra midt i på andre. Treff den høyre. Midt i. Ja, låg treff. Ja, flott. Veldig bra serie. Søre oss også, Ola. Ja. En fin inngang, 23 sekunder bak inn. Hvis det litt på stillingen her, ser vi da. Og har fine farøl. Kjellberg gikk ut på en andre plass, 12,7 sekunder bak Kalkenberg som leder. Bra. Får den bom ut høyre, ganske grov. Midt i. Sørås. Treff venstre. Ja, en runde da. Det blir litt store avstander her, men Kjellberg er nærmest da med fullt hus, 12,7 sekunder bak Kalkenberg med en bom så langt. Det er jo litt i egen klasse av dem som har startet, i hvert fall i sporet, Kasper Kalkenberg. Dette er favorittene i dag. Regjerende mester Sverre Dalen Aspnes går ut 17.06.40. Så kommer Vetle Sjåstad Kristiansen 11 over 5. Sturle Holm-Lagreid kvart over Johannes Dahl Skjevdal. Minutt tilbake der igjen Tarjei Bøe. Det er en stund til de beste starter, men det er bare 3 minutter til Alexander Os skal i gang. Så vi får se om hans får tak i superveteran der nede før start. Kjemas Grøtan Vang inn med en veldig god tid. 12 sekunder før Kalkenberg inn mot til første skytting. Ja, det er veldig bra. Nei.
Veldig bra. Høy treff der. Bruker 10. Oh, så får den en hårfin bombe over. Da skal du holde hardt. Og kan treffe høy. Og midt i. En runde, men vil ikke være så langt bak. Kalkenberg har god sjanse til å ta andreplassen ut. Og her har vi nettopp Kalkenberg, start nummer 1 inn til stående, og her hopper vi på 5 rett ned. Ja, han har i hvert fall veldig fine sluttefører. Nå det jo sola borte, og det et, ja, så vidt det luft i vimplet her da. Vi ser hva han på tur inn nå. Går opp på 7-16. Under midt i. Bom opp venstre. Midt i. Midt i. Og tre føgre. En runde da. Dette jo en av de store håpene for fremtiden, men i dag så ble det 2 bom. En på ligge og en på stå for Kasper Rogheim Kalkenberg, men vi gleder oss til fremtiden. Og en som kanskje ikke har fremtiden like mye foran seg, han står hos deg, Hans. Ja, Alexander Ås, hei, nei, en gommel ringrev. Du henger med enda, du. Ja, vi får se hvor godt jeg henger med, men jeg synes det veldig artig å gå. Jeg har gått litt lokale renn og sånn, så jeg synes det skøy. Jeg huksa, du var med i NM i Alta i fjor, og da gikk det jo ganske så bra, gjorde det ikke jeg? Ja, det gikk jo veldig bra. Da gikk jo over all forventning. Men du vart opp med noe slikt som du drev med i fjor her da? Ja, det spørs. Jeg skrutter fullt da, og det er ikke, ja, det kan bli hva som helst for å si det sånn. Men jeg tror formen egentlig ganske bra. Jeg blir ikke trenet. Nei, jeg prøver å få trent hver dag, og så går ikke det i hverdagen da. Men sånn 6-7 timer i uka kanskje. Få kose deg. Ja, takk. Ja, vi gleder oss til å se hva Alexander Os kan finne på her i dag. Utgangstiden til Kalkenberg ble 19.05.6 med 2 runder. Det blir vel ingen medalje dette her, Ola? Nei, det gjør det tru til å bli. Det er ganske trygg på med så mange sterke seniorløpere vi har der. Men Holbæk er inne nå. Han hadde god inngang. Holbæk er veldig bra åpning her. Vi fikk en bom opp venstre. Trøppel på tredje, ser vi. Og bom, kjempegrov bom over. Og bom langt ut høyre. 3 runder ble det. Ja, ble det for dårlig? Ja, vi har et annet nummer på start, nummer 34. Vi har Thomas... 34 var det, ja. Kikst. Ja, det stod noe. Jeg ble litt usikker nå. Ble vi satt ut av grafikken her, men vi kan ikke kjenne alle 173 hans. Det mange lokale hester, og du er en til dem, Alexander. La opp i fjor, men stille her i dag. Ja, det har ikke noe valg når det er NM på hjemmebane. Da må man børste litt støv, så børsa kommer seg på start. Du har ikke noe valg, sier du? Er det du selv som har sett det presset, eller noen andre? Nei, man må jo stille opp da. Når man klarer å legge opp et år før det er NM på hjemmebane, så må man, da følte jeg litt at jeg må gå. Det litt gøy å teste seg også da. De regner med, de har sett noen andre som litt nervøse for å bli slått og litt sånn forskjellig. Så får man utfordre de som satser hver dag da. Har du store forhåpninger også? Nei, jeg hadde det før påsken. Etter påsken så er det skrudd ned forventningene litt. Men fikk et klubbmesterskap på mandag, så fikk jeg kjørt gjennom litt. Ok, gikk det da? Det ble nummer 4 da, ble jo bak disse som var Vettel og Philip. Det tøff konkurranse etter klubben, og Mathias, men skjøt vel 15 av 20 og OK fart i sporet, så få på deg litt bedre i dag. Jeg trodde det var Vettel som var nummer 4, jeg har jo fått feil informasjon, ja, kanskje. Jeg tror Vettel ble 3, altså. Og du var rett bak han? Ja, rett og rett bak da. Det var plassen rett bak. Du får kose i dag da. Det skal gjøre. Ja, det er klart. Når du er fra Gjælo og endelig har NM på hjemmebane igjen, og sist gang var 1986, så stiller man. Ja, det er artig at han velger å være med på arrangementet. Og, ja, det er artig å se hva form han er i også. Vi har bare hatt Kalkenberg ut fra stående skyting, men på liggende så er det fortsatt Kalkenberg som leder 5,8 foran Wang. Kjellberg er nummer 3, der 12,7 bak når Isak Skogran kommer inn her til skyting, men vi ser jo tida. Det blir store avstander ned til han ut fra Kalkenberg her. Ute på mellomrunden så går Ask Grøtan Wang veldig bra, så han har tatt over ledelsen fra Kalkenberg mellom første og andre skyting. Ja, det var en viktig tempo.
var 5,8 bak, 3 sekunder foran. Men nå Ola, Isak Skogran. Ja, han klar her da. Justerer litt av meg, ser vi. Og hårfin på venstre. Midt i. Nå treff. Du bra her. Ja, en runde. Kartet har minutter på seg omtrent til å ta ledelsen. Finner bra. Og så kom det en bom der. Ja, kom en bom oppe venstre der da. Midt i der. Ja, det blir en runde da på høftet der. Ja, 3 sekunder bak Kalkenberg på vei inn, så ble de kanskje litt likt ut. Oliver Alm her. En runde fra liggende. Ja. Fått en grob bom over det. Treff andre da. Treff opp venstre. Treff høyre. Og midt i. En runde. 4 siste skuddene satt bra, men det første ble bom. Og da vil han også være litt bak. Skogran gått ut på andre. 1,26 bak. Haugen på tredje. Rinde på fjerde. Etter andre skyting. Men her kommer etter hvert Alexander Os litt ned i bakken. Og det går vel ikke så raskt som vi kanskje hadde håpet? Nei, litt reservert åpning på Alexander Os her, men... Eller stilen overraskende godt oppe da, det har vært så lenge siden han la opp. Ja, han går veldig kontrollert kanskje her da, kommer til å sette mer fart etter hvert. Det trenger jo litt tid for å få i gang motoren, tipper jeg. 44 år gammel motor. Ja, han er liksom litt seid dieselmotor. Jakob Lundby her, start nummer 48. Han er varm da. Det er bra. Han tok sølv på fellestarten i KM18. Og så får den grob om over. Midt i. Og tre følgere. Ja. En runde. Det en som har prestert på nivå under verdenscup. Så det syng denne sesongen. IBU-cup-vinner Mats Øverby. Hva står du og kjenner på før du skal ut i NM? Først og fremst så gleder jeg meg veldig til å gå NM. Altid like stas. Så skal jeg være ærlig og si at jeg har vært bedre forberedt til skirenn i år. Men gøy å kjenne på den følelsen her også. Hvordan er det å avslutte sesongen med NM etter at du har gått så enormt bra i, på den neste øverste nivået i IBU Cup og vunnet deg? For min del så er jeg kjempefornøyd med sesongen. Så det å komme hit er egentlig bare for gøy da. Det er vinn-vinn, rett og slett. Bare gå med stor glis. Hvem er store favoritten her i dag da? Johan Olav Botten bør ta det. Hvis ikke blir jeg veldig overrasket. Han er på ditt rekrutlandslag. Stemmer. Romkamerat. Legger press over på romkameraten. Og hadde ting vært som før, så ville vi være helt sikre på å se Mats Øverby neste år i verdenscup, men det har skjedd noe nytt i reglementet, Ola. Ja, det har gjort det. Det er altså nasjonen får en friplass. Før var det en personlig friplass, men nå er det faktisk Norges Skiforbund som kan bestemme hvem som skal få lov å gå de første rundene i kontrakt til Håkvilsen neste år, eller kommende sesong da. Og han, Mats Øverby, la presse på Johan Olav Botten, og da finner jeg tak i Johan Olav Botten. Hva tenker du om det presset? Nei, jeg tipper at det er humor. For jeg får forsøk på humor. Så, nei, vi får se. Jeg er skikkelig usikker på formen, så det blir spennende å se hva det kan holde til. Er det humor du skrattet av, eller er det humor du feier om det teppet? Nei, jeg synes det er morsomt. Ja, hvis han sier det jeg er favoritt, så sier jeg at Mats er favoritt. Så, ja, det blir bra. Du, hva er det du har? Hva er godt forberedt er du? Nei, det var jo skikkelig jetlag etter Kanada og World Cupen der. Så det var en veke der jeg egentlig bare sov, og så var det en veke der jeg gikk masse på fjelltur og rando og den type ting. Og så prøvde å trene skiskytingen på den veka her. Og så, ja, så jeg vet egentlig ikke hva jeg kan holde til. Kos deg! Tusen takk! Tror du det var noen grunn til at han ikke nevnte 5-mila han var med på i NM Synnøve? Ja, var det ikke noe han ønsker å huske så veldig. Her har vi Asker Øtan Vang med veldig god inngangstid i hvert fall. Ja, bunnet bra her. Midt i. Bom langt opp venstre. Treff høy.
Og treff ned venstre en runde. Ja, han hadde det også Kalkenberg på stående, så det kan bli ganske jevnt. Og kommer Kasper Ågheim Kalkenheim mot mål. Dessverre så ble det et par bom I dag, men det et godt gjennomført renn, og ikke minst en særdeles godt gjennomført sesong for Kasper Ågheim Kalkenberg. Inn til foreløpig ledelse 27-26,4. Han har tatt seg godt ut. Ja da, nei, han skal være kjempefornøyd med denne sesongen han har levert her. Det ble vel en bom for mye I dag totalt sett, da, men det en ung herremann som har utrolig mange år foran seg her nå, som skyter. Ja, og I morgen det fellesstart, og på søndag det stafetter. Trym Fagerheim her, start nummer 85. Gjerdrum IL og Vang toppidrett på Romerike. Det feststemning I Geilo, og vi har med oss et aldri så lite band her som spiller opp til fest rett ved siden av løypa, og Gerd Fossli, du en del av denne firemannsbandet. Hvordan det å spille tre rader? Det to rader. Det to rader her, så det veldig enkelt. Det omtrent som å spille munnspill, for du bles ut og inn akkurat som et munnspill på to rader. Ja. Og dere har spilt nesten I alle de år, alle dere her. Har dere fylt Spektrum, eller Geilo Kulturhus, som større, mer prestisjefull? Nei, jeg vet ikke hva det største man har vært. Man har stått I gata I Oslo og spilt for skarverene, og prøvd å hanke inn litt påmeldinger. Og du, det beste med to rader, hva det? Det at vi blir så glad selv, og så blir andre glad, og så ser det veldig enkelt. Da skal vi ikke forstyrre dere mer. Du må ikke lage enda mer fest på løpet. Kanskje vært plass til vår egen Hans også I det bandet, men nå Alexander Ros klar for Ligge Norda. Ja, han klar til å justere litt, da. Kanskje han ramler en bedre grupp, har ikke helt hele likstillingen, må bruke litt tid på det. Leder Lundby. Han begynner bra. Opp venstre der. Midt I. Og midt I. Og en lort rett, ja. En runde da. Ja, men det ikke så langt bak. Oi, bruker litt tid på å få på seg geværet også. Det vel noe med at drillen kanskje ikke sitter like godt som før. Det bra hvis det noen tegn på at han faktisk har lagt opp da. Ja, han har jo skuttet noen serier. Du ser jo det da på skyttastet og han gjør den først finne roen her. Lundby leder med halve sekundet på Kalkenberg, begge med en runde. Os skal vel kanskje gå ut, ja det tett bak der, vi får se hvordan man kan gå ut, men tredjeplassen akkurat nå 4,7 sekunder bak Renolen. Her har vi Andreas Årseth, representerer Hålandsdalen IL. Og ut fra andre skyting så det Kalkenberg 7,4 foran Vang som vi står I stad. Begge de to har hatt en bom på liggende og en bom på stående. Skal vi ta ut Alexander Os? Han gikk ut 12 sekunder bak til slutt på en åttende plass fra den første skytingen. Kasper Rogan Kalkenberg var først ut. Hvordan var dette her? Brutalt. Det var... Altså, det her skirene I dag var jobbing fra første stavtak til siste, så... Det var ufattelig stengt føre, skikkelig jobbeføre, så det var en brutal 10 kilometer, men tror jeg gikk relativt bra I sporet. Det var litt synd med et par om på standplass, så ja, sett litt med igjen med litt blandet følelser, men ja, alt egentlig greit fornøyd. Du en som blir trekt frem når det blir pratet om de neste store, de store talentet I norsk skiskyting. Hvordan det å få slike omtaler fra blant annet Ola Lunde? Nei, altså... Mange kan snakke om press og sånn, men jeg likte det. Jeg synes det artig å få positive tilbakemeldinger. Det viser bare at jeg har potensial til å bli en god skiskytter hvis at jeg gjør ting riktig. Så jeg har jo noen viktige år fremover, så tenkte å utnytte dem på best mulig måte til å komme fortest mulig opp I toppen.
Så at du gjespet på start I dag, det det som klua, eller å være avslappet inn I skiren? Ja, jeg prøver å leke avslappet, nei da. Nei, altså, jeg har bare en tendens til å vide. Jeg tror det noe at jeg litt spent, så jeg vide sånn. Du får holde lykke til I året som kommer da, Kasper. Tusen takk. Petter Austberg Bjørn her som går ut start nummer 98 det snart 100 da som har gått ut han har pall fra Norges Cup I senior I vinter liker jo friluftsliv året rundt og har sin styrke I paddling har han sagt selv og det var jo kjæresten til Skogan Sivert Bjørndalen, du har et legendarisk skiskytternavn, sønn av Dag Bjørndalen og onkel Ole Einar Bjørndalen. Du klar? Ja, det stemmer det. Jeg klar, ja. Har du fått noen tips fra to veldig rutinerte beslektinger? Ja, det får mye tips egentlig hver dag, stort sett av fatteren, så hvis man spør Ole Einar om tips og råd, så får du egentlig samme svar av fatteren, da. Nå ropes det opp her, lykke til. Ja, takk. Om vi gjør å rekke start også. Vi har hatt noen juniorer som har gjort junior-tabber I år I botten som gikk en, var det en runde for mye på sprinten, og så startet han for tidlig på jaktstarten, var det så? Ja, det var det I Oberhof, da han fikk sjansen. Men han har gjort matchelig bedre løp etter det. Da. Han gikk jo ganske solide løp, skyttemessig I hvert fall I Kenmore. Med pallplass og greier på sprinten ja. I Soldier Hollow. Ja, det var helt rått. Ja. Her har vi Krogsetter. Ja, han la jo egentlig opp I fjor, men virket som han gjør et lite comeback I dag, Jørgen. Ja da, han var jo et kjempe juniortalent da, som ikke fikk det helt til da i seniorklassa. Og så Lundby ut og inn og skyter, han leder jo etter første skyting. Ja, han inne på skivatten her da. Ja, får dessverre en bom der da, trøpp på fjerde der, og... Låg treff siste. Ja, mye 1 pluss 1 av de beste. Foreløpig så det altså 8 treff som holdt på seg gjelder I teten. Ja, Alexander Fjell Andersen var jo inne her I stad og skjøt. Han skjøt en runde på leggene bare for å... Vi hadde han på start her. Ja, så bra du følger med Ola. Det godt å ha deg der ute. Nå det Kalkenberg fortsatt som leder etter andre skyting foran Vang. Lundby skal etter hvert passere ut. Vi får ta med oss det, mens Noah Lekal Husene skal skyte sin liggende. Har beste inngang inn til liggende skyting. Men ser det som han har tydeligvis fått snu I sikte, ser det ut heller. Så han driver blåser der. Det han har klart å fått opp der via staven her, et annet slik. Lundby gikk for øvrig ut på tredjeplass ut fra andre skyting. 9,7 bak. Ja, veldig trøbbel her nå for Husnes dessverre. Ja, dessverre. Han har jo kjempet inn også å få det trøbbelet her, men starter jo med en treff her. Bom opp høyre der. Treff høyre. Låg treff. Ja, ene med en runde da. Han tappte vel nesten en strafferunde på tidsbruk her også. Ja, han gjorde det. Ja, kjedelig. Men det ikke jaktstart etter sprint I år. Det sprint, fellestart, stafett her under denne NM-festen på Geilo. En sveitser som har tatt ledelsen etter første skyting. Pasquier. Ja, med fullt hus der så langt. 9.07.05. Men vi skal jo snart begynne å få I gang den ene kanonen etter den andre. Her har vi da Wang som ligger på andre plass etter andre skyting, også på andre plass ute I løypa. Taper en del nå på den siste runden til Kalkenberg, som trolig har holdt godt på slutten. Ja, det tydelig det. Han var bare 7 sekunder bak ut fra andre skyting, Asker og Wang, så blir litt mer inn mot mål her, og har nok fått det tungt på den siste runden. Fossumløperen inn til en andre plass. Han til slutt I mål rundt 20 sekunder bak Kalkenberg 21,1 sekunder og en litt tøff avslutning på siste runden Harald Øygaard interessant Håvard Tosterud var også inne her, han skjøtt fullt på sin liggende serie, hadde vel sånn helt grei tiden tror jeg ja, gikk ut 10,3 sekunder bak Pasquier som da leder fra Schweiz men nå kan vi vel få en ny leder Synøve, kan vi det? Ja, han 8 sekunder bak Pasquier inn mot til første skytting her ja, bare 10 av veien Ola jeg har hatt en litt tung sesong da I år nummer venstre første da
Låg tre. Midt I. Og midt I siste. En runde. Ja, da blir det litt tungt her også av mannen som ble nummer fire I fellesstarten I sommerskiskytinga I september. Start nummer 124 gjør seg klar. Så her går det unna. 173 siste startene. Det Tarjei Bø. Husker du ditt første NM, Synnøve? Ja, det gjør jeg. Det var I Trondheim, faktisk. Husker jeg, synes, tror jeg ble nest sist, faktisk. Ja, ja, men det viser jo bare at hvis du trener og jobber, så blir du veldig god. Ja. Når jeg ser på det du har prestert, Synnøve. Og det var ditt første NM, men hvem var sitt siste NM? Det var Liv Grete Skjelbreit. Det husker jeg veldig godt. Det var veldig stas å stille seg om en start helt som henne. Her har vi Brødrene Bøs fanklubb. De har hatt mye å juble for I vinter, nummer 1 og 2 I verdenskøppen, Stryningene. Her har vi 116, Jørgen Solhaug Sæter. Ja, han gikk jo veldig bra I siste I bukøppen, han var nummer 4 der på sprint og jaktstart I Overtiljak, og på veldig sent startnummer, så det var to kjempeløp. Philip Fjell Andersen, du vant klubbmesterskapet her på denne tiden denne uka. Kan du følge opp den store bragden? Skal jeg gjøre det jeg kan, og uansett så det godt å ha en seier I boks allerede denne uka her. Ja, han har presset på seg. Vi har snakket litt om disse landslagene. Man tas jo ut til et elitelandslag, og så har man rekrutt, og så har man juniorlandslag eller U23-landslag. Akkurat nå så Philip Fjell Andersen på elitelandslaget, men nå henger vel hele plassen I systemet I en fare. Ja, det et veldig, veldig tøft lag å komme seg inn på begge lagene, så men vi får se hva han får til I dag. Mathias Grede har I hvert fall startet interskyting med 10 sekunder bak, men med en strafferunde så blir det kanskje litt lenger bak. Ja, fortsatt Pasquier som leder etter første skyting foran Tosterud, 10,3 sekunder. Vi lassen inn der på tredje nå, når vi har Alexander Oste stående skyting. 12 sekunder bak inn. Han skal få en superserie av veteranen her. Ja, spennende å se da. Han kan jo levere, absolutt. Begynner bra. Midt I. Treff venstre. Og bom høyre. Og lår treff. En runde. Ja, han får som de andre to runder I dag. Det mange I toppen som har det, og han skal da være et stykke bak de beste så langt. Her har vi Ole Tafjord, sukker et annet stort talent. Ja. I beste tid inn til første skyting. Ja, får en bom da på den andre her. Bom venstre. Får to runder. Det blir for mye der under disse farer da. Ja, det gjør det. Fortsatt Pasquier som leder da etter første skyting. Kalkenberg etter andre og Kalkenberg I mål foran Bang og Tyvold. Philip Fjell Andersen på hjemmebane med ordentlig press på skuldrene har lyst til å vise seg fram her nå både for publikum og for de som skal ta ut plassene til disse ulike lagene nå veldig snart. Det hadde vært artig for Philip å få et bra løp nå her på slutten av sesongen. Det har vært en veldig tung sesong. Broren slutta, la opp, selv flyttet han til Oslo og begynte å trene der. Det har ikke vært noe suksess den oppskriften han valgte I år. Nei, det har ikke det. Og jeg vil nesten si at det startet hele hans nedtur med at han har blitt syk, fikk covid og mister litt selvtilliten på stående skytting og raser egentlig helt ut av alt allerede virult I Oberhof igjen. Ja. Rett og slett vært et litt tungt år for Philip Fjell Andersen. Øyvind Henanger ut her nå. Når vi skal ha Jørgen Solhaug Sæter opp til 1,1. Klarer ikke tiden til Vang? Nei, men det en god tid det her opp mot det punktet. Ja, det solidt, som sagt. Leverte jo to kjempeløp da på den fikk sjansen I bukløp. Det har også vært veldig mye plaget av sykdom, Jørgen Solhaug Sæter, men jo frisk igjen nå da. Sindre Fjellheim I Jore skal vi også se opp for Asker Skiklubb. Ja, han var nummer 2 på sprinten og 3 på jaktstarten I overtillegg da han fikk sjansen han også. Det jo det så utrolig mange sterke norske herreløpere. Endre Blikra jo en utøver som har gjort det veldig bra I Norgescupen sammenlagt da. Ja. Veldig bra langrennskapasitet på Endre Blikra. Helt like stabil på samme plass. Ja, kanskje han kan vise her I dag. Ja.
sola var fremme I stad, da var det nydelig forhold, men det fortsatt flott her på Geilo når Herman Dramdal Borge kommer inn. Ja, en av de som har satt seg hardt da. Og den året jo bare med klok på Norgeskuppen på normalen I Fossum blant annet I år, og det en som kan være rekt topp 10 på en veldig god dag, kanskje bedre også. 6 sekunder bak Pasquier interskytting her. Og så også 71 Alexander Fjell Andersen inne på stående her. Og Sivert Bjørndalen skyter godt på liggende. Han har bommet på siste skuddet der. 4 treff på Sivert Bjørndalen. Ja. Borge begynner bra. Midt på andre. Folk treff. Folk treff. Ja, flott serie. 2 bom på Alexander Fjell Andersen på stående. Var det 1 I stad, Ola? Ja, 1 I stad, ja. 2, ja, stemmer. 3 til sammen da. Her har vi Simon Hjelmeset Kirkeide, broren til Maren. Ja, en veldig bra langrennskapasitet. En bra liggende skytte, men mangler litt på den på stående skyttingen sin da. Har også fått godt I bukøp I år. Borge overtatt ledelsen ut fra første skyting. Han 1,3 foran Pasquier som her sitter stående. Ja. Og han bommer dessverre 2 ganger. Foreløpig. Og for en kjempebom langt ut høyre der, og 3 runder. Ja, da kan vi stryke han fra lista vår. Der det Borge akkurat nå som mannen å slå. Skal etter hvert ha inn Espen Uldal også. Når Noah Lekal Husnes kommer inn her til andre skyting. Det var han som hadde trøbbel I stad på liggende. Ja, det var det. Han hadde snø I baksiktet der da. Unngangen Synøve til start nummer 80. Ja, jeg prøver å finne den. Der han, 26 sekunder bak Pasquier, men han fikk jo flere strafferunder, så best inngangen av alle andre. Ja, det jo helt perfekt å skjønne for deg nå da. Og bommer langt over første. Treff andre da. Treff høy. Høy treff. Ja, for en runde. Kan ta med at start nummer 77, Villassen. Han har overtatt ledelsen etter andre skyting. Johannes Villassen, Oslo Skiskyttelag og Team Fosen Yard har skutt feilfritt og leder med 11,4 på Kalkenberg. Martin Femsteinevik på liggende. En rask og god liggende skytter da. Han har jo 3 treff allerede her. Og så får han en bom entre. Ja, 1 runde. Han har han ikke råd til for å ta ledelsen. Men det jo Pasquier, ja, det Borge som har den der. Han har ikke vært inn og skutt stående enda. Her har vi Håvard Trosterud på Skåne. Tosterud. Ja. Jeg jo på U23-landslaget da. Kant inn der. Bom under. Høy tre. Bom venstre. Bom grov venstre. Nei, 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 det var en svak stående serie. Ja. Da det bare å si lykke til I morgen I stedet på fellestarten. Så vet du Ruppe Paulsen også inne her da. Etter Stian har inn I event 113. Ja, han spennende. 2 sølv de siste årene på denne distansen. Bak Sørum I 22 og bak Aspenes I fjor. Synøve inngangen. 13. Det bra. Midt I på andre. Midt I. Kutter rast her. Og kant inn venstre. Og kant inn med høyre. Ja, da skal vi vel muligens ha en ny hvertfallmann oppi der. Vi får se. 113 vært ute I 9 minutter der. Ledertiden ut fra første skyting 9.06. Det vil være omtrent der. Her Harald Øygaard. Ja, han også bra. Han får 1 runde Øygaard da, på sin stående serie. Og Paulsen overtok ledelsen. 3,2 sekunder foran Borge og 4,5 foran Pasquier. Øygaard. Du hadde så bra tid. 116, Kjetil, nei, Jørgen Sæter også inne her nå da. Det jo en del bombing, Ola. Da det vanskelig for disse nest beste å hevde seg. Ja, det må jo skyte helst 10 treff da, skal man ha sjans her. Det ingen tvil om det. Som disse unge juniorjentene gjorde da på dameløpet. Ja, hvordan går det med Solhaug? Ja, Sæter begynner med, har 2 treff her, skyter rast. Midt I der.
stopper opp litt, treffer. Ja, fullt hus på Jørgen Solvik-Sæther. Ja, skal ikke være så langt bak Vetle Rype Paulsen det som leder, så kommer også Filip Fjell Andersen etter hvert inn til standplass, men vi må vente litt på han, Johannes Villassen. Han har gått veldig godt, men taper da litt her ute på denne siste runden, etter andre skyting, så hadde han 17 sekunder til Kalkenberg der han bak. Da har han fått en skikkelig smell. Det en smell, ja, og ser jo at den var litt seig der, og når man først blir sliten på en sånn siste runde, da rakner fort sekunda. Så ja. Tobias Alm på vei inn til første skyting. Ja. Verdensmester junior på stafett da. Fine forhøl. Og nummer over første. Løft her da. Og bom over igjen. Hårfin ut. Høy tendens her. Treffer det her. Og får to runder. Da blir løpet lagt der. Jeg sitter og ser ut på vimpelen nå. Det ser jo ikke så vanskelig ut. Det er mye skjønt. Det er ikke vanskelig nå. Altså, det er nesten vindstille. Mathias Skrede lokal er her. I gang ser vi. Starter bra. Kan ta ledelse med fullt hus. Ja, og så får den en bom høyre, kom veldig kjapt, det skal jeg til. Ja, nå henger ikke grafikken helt med her, tror jeg. Hvis det stemmer det jeg så nå, da, men... Nei. Ja, det stemmer nok, det. To så er Filip Fjell Andersen nå på vei inn. 7 sekunder bak... Ja, han er straks klar her. Paulsen leder. Og får en mild ved to munner første. Først på andre, da. Midt i. Treff ned venstre. Og ny treff da, en runde. Ja, blir fulgt opp her selvfølgelig av landslagssjefen, en del av elitelaget til Norge. I det Mats Øverby går ut, mann som vant i bukøppen og sikret Norge en kvoteplass til de to første verdenskøperennene. Neste år skal vi se om det er han som får muligheten, har jo enda ikke fått det på øverste nivå. Nei, men en fantastisk løft i fjor. Det er også... Sindre Fjellheim gjorde innan, han er vel en god tid det på 125? Ja, det er en veldig god tid. Han er 5 sekunder foran Vetle Rype Paulsen. Det er bra. En bom høyre der da. Og bom over. Nei, går det kanskje litt fort opp her. Her har jo Alfred Eder som trener da. Ja. En legende. Men jeg tror det gikk litt fort. Dette er en dårlig liggende serie. Isak Leknes Frei, han gleder vi oss veldig til å se hva kan finne på og varte opp med her i dag. U23-løper som har vist stort, stort potensial i vinter. Den største favoritten av dem alle står på startstreken. Hvordan er det å høre fanklubben på tribunen? Ja, det er heller vilt. Og med største så mener du vel i størrelse regner med. Ja, han har vel sagt det selv at i høyde og kilo så er han den største skiskytteren. Ja, jeg vet ikke om det hadde sant. Han er en slank mann, Vetle, men han er sterk, ja. Brødrene Bø har fanklubb, men Vetle Sjåstad Kristiansen slår nok alle her i dag etter første skyting. Fortsatt Paulsen som leder foran Borge og Sæter, men Blikra skal vel etter hvert dukke opp. Her står Vetle Sjåstad Kristiansen, start nummer 155. Skikkelig hjemmehåp. Gjorde en veldig god sesong. Og der er han i gang på hjemmebane for første gang under NM. Han er kanskje aller største favoritt når vi kommer til fellesstart i morgen. Sprint er jo ikke det han historisk sett er best på. Hjelmse Kirkeide inne her da. Og på en god tid. En veldig, veldig god tid. 18 sekunder foran Vetle Rype Paulsen. Ja, den er med veldig bra langskapthet. Også normalt en bra liggende skytter. Nei, så får den en hårpinn bom opp høyre. Treff høyre. Ny treff. Ja, en runde. Klarer nok ikke ledelsen allikevel. Nei. Det er ikke langt bak. Borge inn og skyter nå.
Ja, ligger på tredje en runde første. Da. Ja, det er bra det. Interskyting. Det er Øygaard som leder på 1848 når Vebjørn Sørum står klar. Har jo gullet fra sprinten I 2022, også kongepokal til Vebjørn Sørum. Og blant favorittene da, til å få gå for Oppland, nei, Oslo Akershus og ta gull der hvis de gjør det som trengs på søndag. Borge ut her skal kunne ta en klar ledelse. Herman Dramdal Borge og tar den med 21,2 sekunder. Det sterkt. Ja, det veldig bra løp han. Spennende å se siste runden da. Det har vært stor utslag der. Så vi får se. Men normalt sett kan han klare det helt greit. Villassen mot mål. Han ligger på tredjeplass etter andre skyting. Men det skal holde hardt. Kanskje klarer han en topp 10-plassering I dag. Det kommer an på hva de bak kan finne på. Inn til tredje så langt. 31,9 sekunder bak og taper litt her på slutten. Endre Strømsheim også I gang. En av de som har gått verdenscup I år, som ikke har NM-medalje individuelt tidligere. Her har vi Espen Uldal I Ola. Ja, han så... En som kan levere veldig bra her. Det har vært helt I toppen, men det ender jo med tre strafferunder, og da I løpet pluss ett en runde på ligg, og da blir det for dårlig. Ja, det blir tungt. Sivert Sirsand Gerhardsen inn og skyter liggende I det vi ser de aller, aller siste store. Her har vi Sturla Holm Lægreid, verdensmester på sprint I år. Og her Vetle Sjåstad Kristiansen på vei opp til 1,1 kilometer. Det ut som han satte på en litt kontrollert åpning I dag, og han kjenner nok løypen her bedre enn noen andre, så vil jeg tro på at han kan det han gjør. Ja, han bør ikke klare å disponere kreftene I denne løypa, sier seg han Gerhardsen peintri, var ikke det? Han prøvde en perfekt serie, en grei serie her, noen skal rask gå. Han gikk ut 3,5 sekunder bak, og Aspenes har vært inne og skutt, eller kommer inn her. Jeg kommer inn nå, ja, på natta. Og han rørte oss. Bak tida til Kirkeide inn. Er jo regjerende mester og rørte oss alle I fjor da, etter tårene for broren da han vant sprintgullet og fortalte om den tøffe tida etter at broren valgte bort livet. Nytt NM nå kan han forsvare gullet. Begynner bra. Midt I. Dagens joker. Treff venstre. Og bom over. Ganske grov. Ja, da skal han skyte med den tida ute. Paulsen som fortsatt leder. Og han inne og skyter stående. Ja, en bra gang her. Og skyter. Og så kom det en bom der da. Og får en runde. Ja, men godt løp. Ja. Og to sølv på rappen på denne distansen I NM. Ødegard inn til foreløpig ledelse I mål. Ligger på andre plass ute etter andre skyting. Sturla Holm Lægreid I gang. Den regjerende verdensmesteren på sprint. Solag Sæter inne da. Oi. Og en veldig god tid her. Ja, han har beste tid inn. Tar jo ledelsen her, også med en runde, tror jeg. Ja, veldig bra loggtreff. Bra. Olof treff. Ja, bra. Ja, perfekt. Herlig. 10-treff I dag på Jørgen Solhaug Sæter. 24-åringen fra OCL og Team Fosenjard. To fjerdeplasser på tampen av IBU-sesongen. Og nå klinker han til her I NM og skal ta en soleklar ledelse ut. Og akkurat nå så dette tiden å slå. Vi får det ut her. 23 sekunder han foran. I det Johannes Dale Skjevdal går ut fra start. Og kanskje kan de jobbe litt sammen på denne runden hvis Johannes tar han igjen. Ja, det var imponerende av Jørgen Solhaug Sæter han leverte da. Leder med 23,2 på Borge, 34 på Paulsen når Einar Hedegaard klar for liggende. Ja. God inngang. Her bommer ned høyre første da. Og treff. Kjøter bra her. Midt I. Og grov bom venstre. Rett etter en dårlig serie, to runder. Nye bomming på liggende.
Og Tarjei Bø gjør seg klar til å starte sitt ikke forhåpentligvis siste NM. Han har bestemt seg for å gå minst en sesong til, og det veldig gledende at stryningen holder koken, at vi kan få masse moro med Tarjei også i året som kommer, og der han i gang. Ja, han blir vanskelig å slå i dag hvis han treffer 9 eller 10 blinker. Ja, absolutt. Det jo en ofte en veldig, veldig stabil langrennsform, Tarjei Bø. En ting jeg skal prate noe særlig om Johannes Dale Skjevdal, og han jo tross alt på den nivå han presterte, så han også skummel i det. Mats Øverby kommer inn her. Ja, han skal jo følge med på vinneren av årets IBU Cup. En meget god skytter. Om det var 3% 95-88 på IBU Cup da, i vinter. Lillebror til trener på rekruttlandslaget. Bra. Midt i. Og midt i. Treff. Ja, flott serie. Skal bli ganske likt med Paulsen, men nok noe bak ut her, Mats Øverby. Philip Fjell Andersen inne og skal skyte stående, Ola. Ja, han straks klar da. Begynner bra. Han fortsetter bra. Bom over. Bom høyre. Nei. Lenge, og lort treff. Det var ikke noe god søknad dette til den plassen på rekruttlandslaget. Øverby gikk ut på fjerde plass, 4,3 sekunder bak Paulsen som leder der. Og Isak Leknes Frey inne. Kjempetalent. 9 sekunder foran Paulsen inn. Ja, skutt veldig bra i år da. Begynner bra. Midt i. Og midt i. Ah, flott serie. Perfekt serie. U23-løperen, han viser seg fram igjen. Så juniorløper som blir europamester da i seniorklassen, vant jaktstarten 3 på sprinten, 5 på normalen. Et fantastisk EM han leverte der. Ja, han var ikke dårligere i IBU-cupen enn nummer 8 hele sesongen. Ja, ah, se på Solskjæter da. Ja, han går... Litt der, men heller jo en god ledelse enda. Litt kjørt her nå, ser du bare. Det vetler Sjåsa Kristiansen på tur inn da. Hadde 23,2, nå var det nede i 19,9. Vi klare for Vetlershow. Et halvt sekund bak Isak på veien. Frey tok ledelsen 7,1 foran Paulsen, som dere ser. Borger nummer 3. Ja, helt perfekt å slutte for øl. Begynner bra, presten i venstre. Tre venstre. Bom i høyre. Og midt i. Og foreløpig ses er slått av junior Frey, men det både 2 runder og 1 serie til å gjøre det på. Kirkeide inn her til stående. Han har beste inngang og hadde 1 bom på liggende. Ja, enormt langrennskapasitet. Så det stående festingen som hans Achilles her da. Hva er snittprosenten på han da? På stå? Altså, det kommer an på hvordan han har gått. Han har ikke gått så mye verdensgruppe på, eller kanskje ikke så mye. Han har gått en miks av det, så han jo langt ned på 70-tallet. Ja, 71% har jeg fått fra Norgesgruppen. Ja. Og sånn, han begynner bra. Bom høyre. Ja, høyt treff. Klarer han seg med den da? Ja, det bra. Ja, det glimrende. Dette kan holde til en ganske solid ledelse etter for Simon Kirkeide. I det vi får Herman Dramdal Borge mot mål. 9 treff i dag. Veldig godt gjennomført løp. Vi får se hva det holder til slutt. Over måltrekken der han i mål. 26.52,7. Du hadde jo tippet en ledertid eller vinnertid i dag på rundt 24 minutter, Ola. Ja. Tror du det blir det? Ja, det tør jeg ikke se. Weber Sørum i hvert fall i gang på ligg. 3 treff her nå. 4. Og han får fullt hus på den serien. Jeg har ikke kottet på langere tid, men... Ja. Nei, det har ikke jeg heller faktisk. Skal vi se, han var på 49. plass inn. Oi, ja, han har altså ikke vært i form i det hele tatt, altså, etter at han tog tredjeplassen på fellesstarten i Antreselva. Han har vært alt mye syk, og nå ser jeg også Endre Strømstein på tur inn. Ja, han har vel slitt etter sin seier også. Ja, han har det altså. Han har jo ikke trent i påsken nå, han har ikke trent siden i jula, sa han til meg.
Så klart, da går det ikke an å gå noe fort på ski. Nei, vi ser ledelsen etter første skyting. Det Frey, Paulsen, Borge, Gerhardsen, Øverby. De det 11,4 sekunder som skiller. Nå skal vi straks ha Strømsheim, og han ligger på skive 2. Under bra, midt i. Fortsetter bra. Midt i. Midt i. Ja, en bra serie. Har blitt en veldig mye bedre og stabile liggende skytter, endret Strømsheim i år. Skytter litt kontrollert rolig, og det er det han gjør, er kjempebra. Herlig bilder vi så av Isak Leknes Frey, som leder etter liggende. Olav, Johan Olav Smørdal Botten kommer inn her nå. Ikke en veldig god lang tid, vel? Ligger på 23. plass inn der. Ja, altså han 11 sekunder langt. Bak Frey. Vi skulle kjørt han da etter verdenscuprunden borte i USA og Canada. Det tok enormt på, tror jeg, på alle som var der. Måtte bryte femmila i langrenn. Bommer langt under første. Det andre her da. Midt i. Fortsetter bra. Ja, en runde da. Her cirka nivåen holdt i liggende den gjør nå da. Sivert Sisan Gerhardsen, han klarer 10 treff i dag. Det veldig, veldig godt levert, men går ikke fort nok i foreløpig. Har han nå til en siste runde her da. Men strålende levert i hvert fall på standplass av Gerhardsen. Ja, imponerende det han gjør da. Det høyt nivå. Det kan fort være at vi får noen juniorer på pallen i dag også, men de aller, aller beste har ikke vært inne og skutt liggende enda. Hvis du la dem legge deg i verden som et på sprint, kom inn her nå da. Jeg tror jeg har sett den litt sprekere enn den akkurat nå på Turin altså. Så det Dan Aspenes, følger vi her, den regjerende mesteren. Kan ta ledelsen her med fullt hus. Også bommeren. Får en runde da. Ja, da blir det et lite stykke bakvar med Sturla Ola. Han klar her da. Under med en låg treff. Midt i. Og midt i. Kantere høyre. Og kantere høyre. Ja, klarer det ikke. Frey her, Sturla Holm Lægreid. Det jo to Bærums gutter. Så Johannes Dahle Skjevdal også på tur inn her. Han har en ganske god inngangstid, bare ett sekund bak Isak Frey. Må fylle. Han har trent rimelig greit i påsken, sant, meg, han har gått en del toppturer, men han har kjørt en hardøk, kjørt hardøk til går blant annet. Jørgen Solhaug Sæter skal inn og overta ledelsen. Hva holder det til i dag? Han leder etter andre skyting. Dahle og kant inn høyre der. Ja, fullt ut på Dahle. Ja, det bra, det på liggende, men han klarer heller ikke Frey ut her. Det vel bare minuttet til vi har neste mann. Og det Tarjei Bø vi nå venter på. Hvordan inngangen til Tarjei Bø? Han har vel 17. beste inngangstid. Trent 4 sekunder bak Isak Leknes Frey. Den nest beste skiskytteren i år, kun slått av lillebror Johannes Tingnes Bø, har hatt en av sine aller, aller beste sesonger. Han hadde jo denne supersesongen i 10-11 hvor han vant verdenscupen, og i år ble han nummer to. Aldri vært bedre enn de to sesongene. Ja, så var det skjøtt 143, Martin Uldal i en runde på stående, men han tok da to. Og tar det da. Inn med låg treff. Midt i. Bom langt ned høyre. Tar ikke ledelsen. Låg treff. Og en låg treff der. Han hadde slitt også hvis han skjøt fullt hus her. Det Isak Leknes Frey som leder etter første skyting. Og nå det gått 16 minutter siden han startet. Ledertiden ut 18.04, så han kommer snart inn med først Einar Hedegaard. Ja. Nei, og bom her da. Treff på andre da. To bom fra ligge nå. Ja. Høy treff. Og bommen. To runder der da, totalt 4. Jørgen Solhaug Sæter, du ledet så langt i mål. Hvordan var det? Nei, det var veldig tungt. Jeg var pinnestiv fra første starttak, men jeg kriget meg gjennom. Du
hadde jo et greit NM i fjor, hvis det ikke gjorde seg helt feil. Hvordan ser dette her ut for deg i dag? Nei, det ser jo ganske bra ut, tror jeg. Men jeg fikk det veldig på siste runden, så jeg har nok tapt mye der. Men det blir spennende å se. Og skal snart Isak Frey skyte. Henne var det null på liggende. Tror du at han kan bli en gullutfordrer? Ja, det vil jeg tro. Han er en god skytter, og han er veldig god skytter. Så han blir nok sterk. Ja, stortalentet kommer inn her nå. God på alt, tøff i hodet. Var med på NM-gullet med Oslo og Akershus i fjor. Og har gull på sprinten fra junior-VM i år. Sølv på fellesstarten. Gull på miksten og stafetten. Det har vært en ellevill sesong for junioren. Jeg er 2 sekunder bak Simon Kirkeide, som vel fikk en strafferunde inn mot skyting. Ja, må han skyte fullt da, tror jeg. Kan ha sjans der. Klokka går på særlig. Midt i. Bom høyre. Høyre treff. Ja, en runde da. Ja, det blir tøft, men Sæter har fått det på slutten. Vi får se hva det kan holde til, men Kirkeide er en sterk kandidat på andre plass her. Hvordan går det egentlig med Kirkeide ute i løpet? Jeg tror han har tatt voldsomt innpå her på 7,7 kilometer. Ja, han er 1,7 bak Sæter der, og nå gikk han akkurat inn til pre-time før mål og leder der med 18 sekunder. Oi. Da har Sæter virkelig fått det. Ok, vi kommer til å ha en ny leder i mål snart ved navn Kirkeide, Markane IL. De leverer også, selv om det kanskje ikke er de mest kjente løperne fra den skiklubben. Skal vi ta ut Frey her? Han kommer til å være bak Sæter, men det er ikke så nøye, for Sæter har fått det på siste runden. Han går ut på tredjeplass. Han er da også bak... 3 sekunder bak Kirkeide. Ja. Ja, da blir det litt der, du kan klare å hente. Nei, Sindre Fjellheim Jore kommer her med 7 treff i dag mot mål. Så blir det et stykke ned på lista. Da er det Kirkeide vi venter på mot mål, og etter hvert også de aller største inn til andre skyting. Vetter Sjåsa Kristiansen er omtrent minuttet unna, og Øverby er heller ikke så langt unna stamplass. Er vi Kirkeide på vei inn mot mål? Ja, se på tiden dere. Dette skal han klare å ta. Veldig, veldig sterkt. Får han inn her nå, og han har gått det han kan her ute, og han har skutt 1+1 i dag. Fysisk sterk er han, og han går over målstreken der til en klar ledelse. 22,8 sekunder foran for en siste runde. Ja, en helt enorm runde. Jeg vet ikke hvis han straks er klar her. Det er bra i gang. Låg treff. Høg treff. Jeg fikk jo rast her da. Å, en flott serie. Ja, med 9 treff i dag så bør... burde han kanskje vært nærmere? Hadde vi Øverby inn og skjøyt også, Ola? Ja, vi hadde han inne, men da følte han oppe på Frey. Han har 2 til sammen, hadde han en på liggende også. Øverby hadde... Ja, feilfri, han. Jeg tror han to på stående. To bom på stående, ja. Arnda. Ok, etter andre skyting... Sæter, som har fått det på siste runden, leder foran Kirkeide, Frey, Aspenes, Gerhardsen, Borge. I mål er det Kirkeide, Sæter, Borge, Øygar, Paulsen, topp 5 når Vebjørn Sørum kommer inn her. Vant denne distansen i 2022. Nå er han langt bak selv med feilfri skytting. Ja, så nå har vi ikke vært i form i hele tatt, altså. Ja, han har vært på mye syke vinter, 2 sykdomsperioder da, og det går ikke hvis du skal prestere på et nivå her. Ikke fått rent. Men blir det bra her da. Ut og rast. Høy trep. Ja, flott stålersetting. Ja, veldig bra. Han er jo kjent for denne siste runden sin, men det er ikke sikkert han har noe særlig krutt der i dag. Nei, det tviler jeg på at han har. Han var jo veldig sluttkjørt i Kenmore også da. Hadde ingenting å gå med der. Nei, og hans lagkamerat på rekruttlaget, Endre Strømsheim, som trolig da får en plass på elitelag i vinter, eller neste vinter, han kommer inn med feilfri skytting på liggende på 32. plass inn til stående. Ja, det er masse spørsmål som går i seg enda, men det er klart det vil du gjerne gjøre det over det NM og prøve kanskje at kroppen svarer opp. Isak Leknes Frey kommer opp her. Han hadde litt å hente på Kirkeide, og klarer nok ikke det her opp til 7,7 kilometer. 16,8 er han bak nå. Var 15,8, så han
Han kan virke også ha fått det litt på slutten her. Ja, Strømstein fikk en bom da på andre skrøttet her. Midt på fjerde, og bommer venstre totalt to runder da. Ja, hvem det som vinner dette her da, folkens? Vi kan åpne seg opp for at løpet til Sæter ikke så dårlig, men, men Johannes Dahle Skjevdal er jo, ja, og Kirkeide ikke minst, Johannes Dahle Skjevdal er jo skummel da, hvis han skulle file. Ja, han må slutte fullt, tror jeg nesten. Ja, vi får se om han kommer inn. Ja. Har ikke noe mer tid, de har mer tid enn meg. Ja, vi har det. Han har cirka 10 sekunder å gå på etter første skyting til Kirkeide i hvert fall. Sirsad Gerhardsen inn over mål. 53,5 sekunder bak. Så 164 Johan Olav Smørdal Botten inne på stående her. Ja, han har heller ingen super inngang. Sverre Dalen Aspenes vant i fjor. Han vinner ikke i år. Går inn til foreløpig andre plass da. 13,3 sekunder bak med 8 treff. Vær så god da. Ja, Botten treff første, treff andre. Og så får han en bom venstre på det tredje. Treff på fjerde. Og han får en runde der. Ja, da vil han være over minutter bak etter stående. Dale Skjevdal nærmer seg standplass. Men først skal vi ha Sturla Holm Lægreid, som nok ikke har mulighet til å ta ledelsen av selv med feilfri skyting. 37 sekunder bak Kirkeide inn da. Verdensmesteren på distansen fra i år. Ja, det er bra. Midt i. Det er bra her. Og lår trepp og perfekt seri. Flott skyting, det er langrennsformen som ikke sitter helt. Ja, da med Johannes Dahle Skjevdal skyter for en mulig kongepokal her. Ja, veldig god inngang. Toller nok en bom. Det er bra. Midt i. Så bra. Og så en bom nok helt på selvaviser. Siste skuddet selvfølgelig. Det kommer til å bli ganske jevnt. Han kommer til å være bak Sæter ut. Men husk på at Sæter han har fått det på siste runden. Og Dahle Skjevdal virker til å være i ok form. Og han har gode siste runder hans. Ja, han som leder i mål er Simon Kirkeide. Hva tror du etterhelte nå, gutt? Nei, får vi se nå da. Det er jo ikke... Johannes Dahle, han kan jo gå siste runde, sier Olav Lunde, så da bruker de det å stemme ganske bra, så vi får se. Du, hva annet var det ute i løypa for det her? Nei, jeg lå en fin plass. Så det er veldig moro å gå skirene her. Jeg... Mange av mine beste prestasjoner har kommet her, så vi får se hva det heller til dette her. Ja, du ba jo om at du skulle takle ut i løypa, for du hadde lyst på et kongepokal, du. Ja, nei, vi får prøve å... Nå går jeg og Dahle helt likt ut her, ser jeg, så det blir... Nå får vi se da, Ola Lunde, hvem som er best på siste runde altså. Ja, jeg må si at jeg synes Dahle ser litt kjørt ut når han går ut her, ja, han ser nå. Ja, jeg ser en aksjelig kvekere, ja. Han er noe god likevel, så hvis han klarer nok å dra ut noe, tippa jeg. Men vi får se, det hadde vært veldig kult, men med Dahle ser det ut at det blir uansett, så det er jo en stor opptur det, det er det. Tarje Bø på tur inn da på... Ja. På standplass. Ja, 13. beste inngang med et fullt hus, så får vi se hva det kan holde til. Ikke ledelse. Han har altså siste startnummer i dag, 173. Tatt avgjørelsen, går videre, heldigvis for oss. Ja, treff. Sitter rast. Og kanten inn der. Oi, det var en superserie av Tarjei Bø, og han har også vært i god fysisk form, men kommer til å være en del sekunder bak, men kan han også melde seg på i kongepokal-diskusjonen her da? Sist han tok det var i 2012, har kongepokal to ganger, og nå går han ut. Skal vi se på sjetteplass, cirka 20 sekunder bak, og han har til Dahle Skjevdal, så er det 7 sekunder, det blir vanskelig. Det blir en tøff siste runde her. Ja, men jeg synes Tarje er så ganske pigg ut i den bakken. Jeg ser den ut fra standplass her nå, altså opp i den første bakken der, i voldsom paddling. Og den ser i Norda. Hva gikk den på? Jeg har ikke, men det måtte være enormt kjapt. Ut kanskje litt tid til første skuttet. Ja, vi skal se om vi klarer å finne fram den tida til Tarje Bø. Jeg synes den siste runden til Simon Kjermeset Kirkeide også virket til å være veldig, veldig sterk. Altså. Ja, jeg er helt enig. Jeg er veldig spent om noen har sjanse til å ta den. Altså. Jeg synes ikke Dahle så veldig kvek ut, altså ut i den første bakken her etter skjøtting. Jeg har serien 22,3. Han brukte 14,5 til første skuddet, så gikk det radig. Ja, det gjorde det. Jørgen...
Sæter leder altså etter andre skyting, men han har tapt veldig, veldig mye på den siste runden. Her ser vi jo flere store navn, blant annet Sturle Holm Lægreid. 31,4 sekunder opp med feilfri skyting i dag. Oslo Akershus fortsatt favoritter, Ola, når de viser litt sånn svakhet? Ja, skytemessig er man for bra, da, men det jo litt spørsmål hva Bø-gjengen og Botten og gjengen der kan komme med. Da. Ja, hvis Johannes stiller til start, ja. Så blir jo de plutselig favoritter. Ja, den blir farlig da, så ser vi for så. Isak Leknes Frei mot mål her. Det ble en runde for mye og litt tøft på slutten her for unggutten. Inn til femteplass likevel, sterkt levert 43 sekunder bak. Dale Skjevdal der ute, han har snart hentet inn Sæter, og hvordan han da opp mot de andre? Han fortsatt bak Kirkeide. Og han har tapt til Kirkeide. Ja, jeg synes han ser kantet og litt stiv ut. Jeg har sett han mye, mye kvekere på en siste runde tidligere i år. Simon, nå står du og ser på. Hva det du ser? Nei, jeg ser jo det. Jeg ser jo det at Johannes Dahl, han taper jo litt tid, så vi får se hva det heller til. Jeg vet ikke ta nok selv til forskudd her nå, det vet ikke jeg. Så jeg har gått til Sverre her til å passe på meg. Han sto her i fjor, så han vet hva det går i. Hva sier du om dette her, Sverre Dahl Aspen? Jeg har vært til Simon da. Jeg vet at han har vært veldig bra i siste, og egentlig vært god i hele år, men kanskje ikke fått ut helt det jeg har hatt lyst til. Og nå ser det jo bra ut her da, og hele siste runde ryktet til Johannes Dahl er jo på vei til å bare gå rett i størplan, hvis han ikke tar det her, så ja nei, det ser bra ut for Simon, det gjør det. Aspen følger meg. Ja, det gjør vi med Argus øyne, for det cirka 2,5 sekunder som skiller de to ute på 7,7, og her kommer etter hvert Tarjei Bø, men han har nok ingen sjans, for han lenge bak, selv om han går nok en mord da. Så litt eggere her ute enn det han gjorde ut fra skyting, dessverre. Ja, det var for Tarjei Bø 20 sekunder, nå det 17, men så husker vi at Sæter hadde en veldig tung siste runde, og tappte jo også ekstremt mye herfra og inn. Men det en ganske tøff bakke nå, videre oppover for gutta på den 3,3 kilometeren. Ja, kjør litt han i akkurat nå, så svinger jeg tilbake, og så får du mye, du har gått løpet mye mer enn jeg synes, du kan ta det du. Ja, det jevn jobbing hele veien, og den snøen som nå, det gjør at du må jobbe for hver en meter, så det en veldig tøff siste runde. Dette en kar som så litt uinspirert ut, han ser jo helt stiv ut her på hjemmebane. Dessverre ikke den dagen Vertus Åsa Kristiansen hoppet på, men han takker publikum. Han ser ganske ferdig ut. Ja, jeg tror kanskje ikke han ga alt på slutten der, og kanskje han sparer litt til fellesstarten i morgen. Ja, kan han trengte han noen kjønnkjøringer her nå, da, så kan komme betydelig sterkere tilbake på en fellesstart. Det handler jo litt mer om å henge ned i felt og levere gode, raske serier. Spørsmålet om Aspenes kan komme på pallen igjen. Det han og Kirkeide som 1 og 2. Johannes Dahle skal nok inn på pallen, og Tarjei Bø vi litt mer usikre på. Men det ståa. Det står mellom Kirkeide og Dahle dette her. Det Markane IL som har gjort en kjempeinnsats med et litt annet etternavn enn Bø og Dahle Skjevdal på fete SK. Han ute der og går, mens denne karen her biter negler. Vebjørn Sørum, 10 treff i dag, strålende på standplass, men en tung dag i løypa, som Ola var inne på, det har gått trått etter Anter Selva. Ja, vi ser det at han jo helt ute av det. Det han som hvis vi tenker tilbake i Østersund og inne utover, og han presterte hele veien der, og så ser han her. Men det litt tungt å se så god utøvere som så dårlig form akkurat nå. 1,53 bak i mål, ja. Og det Kirkeide som hadde to runder, bare så det sagt. Ja, det imponerende. Det vittner om en vanvittig stor langrennskapasitet hvis han klarer å vinne NM med to strafferunder. Ja, han har jo en enorm langrennskapasitet. Det har han jo visst mange ganger. Han har jo vært så de raskeste på de få ganger han har fått godt i bukup, men det jo stortsettingen som da på en måte har ødelagt for han. Her studeres det samme som vi sitter med, en sånn live-timing-system, og vi venter på litt tider av Johannes Dahle og Tarjei Bø. Det de to som kan komme seg inn på pallen. Og Johannes Dahle Skjevdal selvfølgelig, han har jo gifta seg siden i fjor. Og vi begynner å vende oss til det nye navnet, men hvordan går det for Dahle Skjevdal? Ser han sprek ut? Han trykker i hvert fall til, og han har ikke gitt opp i gullet enda, altså. Men det nå et lite stykke igjen. Skal gå en sånn bitte liten runde her og inn under brua og litt sånn, det ikke det? Jo, skal han opp en liten bakke og så springe tilbake og så det Det et minutt han har på seg, jeg ikke sikker. Nei, jeg tror han litt bak. Jeg tror kanskje han litt bak. Og det fort
Simon Hjelmeset Kirkeide som blir Norgesmester og får med seg kongepokal. Søstra ble jo Norgesmester I fjor, ingen kongepokal, men Johannes Dahle Skjevdal, han blir trolig slått på denne siste runden. Ja, jeg enig I det. Det ser ut som det skal bli for langt. Og han virker som han har skjønt det selv også. Simon Hjelmeset Kirkeide, 23 år gammel, fra Markane, Stryn. Han fetteren til Anders Fannemel. Han har Hjelmeset som onkel Oddbjørn med fornavn. I dag blir han nok Norgesmester for Johannes Dahle Skjevdal. Han ser sliten ut. Og tar han et skikkelig jafs her da, helt på slutten, og går det han har, men han har 10 sekunder på seg der. Kan det gå da? Får vi sturla her først. Jeg tror ikke dette går. Tiden skal være ute for Dahle Skjevdal, og vi har Hjelmeset som norsk mester, men vi skal få Johannes Dahle Skjevdal over streken. Her ser vi det. Han for sent ute, og han til slutt 6,9 sekunder bak, og denne karen her, han kan juble. Ja, herlig levert, og spesielt sterkt I langrennsløypa. Ja, et fantastisk langrenn det han gjør, men det skiflytterrenn han gjør nå da, det han klarer å sette sammen ganske bra, så man fikk en litt unødvendig bom på liggende. Ja, dette var rett og slett imponerende hans. Ja, så må bare få på en mikrofon på Simon Kirkeide. Kom inn og tær, gutt. Nå har du vunnet kongepokal. Gratulerer. Ja. Tusen takk. Nå gikk det da? Ja, det gjorde det. Ja, nei, det var kult. Det var veldig kult. Hva skal si om siste runda? Nei, Hjelmeset spesial kanskje, jeg vet ikke. Enkelt og greit. Ja. Du, hva annet var det å stå og se på dette her I innspurten? Jeg tror det bare bedre å gå selv. Det tror jeg. Så det veldig nervepirrende. Men det jo veldig artig når det går veien da. Det det. Hva betyr det for deg å vinne NM-guld og ta en kongepokal? Nei, hva det betyr. Jeg har jo en onkel som heter Oddvin Hjelmeset. Han har jo ingen kongepokal da. Så da har jeg I alle fall den. Da får du et stikk. Da har jeg I alle fall den. Han har OL-medalje og VM-guld. Det har ikke jeg, men jeg har kongepokal. Så da jeg I alle fall, noe å slå I bordet med da. Du, hva skal vi forvente til det fremover da, Simon? Nei, vi får jo se da. Jeg har jo lyst til å bli best I klubben. Det jo første gang at jeg førstemann på et... Det jo ikke lagsmesterskap, men det jo nesten. Da kommer klubbkammeraten min I mål her også. Så. Ja, det var tøft. Veldig moro. Veldig, veldig moro. Du gratulerer så mye. Tusen takk. Og så kan jeg stå med en som enda på pallen her også. Sverre Dahlen Aspenes blir vel bli det tredje plass. Om jeg får litt hjelp her, tror jeg. Så sånn ut I start, hvertfall, men jeg har jo ikke full oversikt, selvfølgelig. Men det så sånn ut. Hva tenker du om det som skjedde her I dag? Nei, det var et artig løp, tror jeg. I hvert fall for, sånn som jeg ser det. Jeg åpnet veldig rolig. Litt velløst, kanskje, når jeg ser på det sånn som det var til slutt. Men det blir jo hardt ute her til slutt vel, så jeg tykker det var så dumt. Men Simon gjør et vanvittig tøft løp I dag, I hvert fall ute I løpet. Jeg kjenner jo litt på det at vi står her med en bom på begge skyttingene, begge to. Da. De tiderene ekstra, der jeg ble litt for feg på siste skuddet på liggende, de irriterer meg litt her nå, men sånn det. Sånn skyttingting, og artig dag. Hva sier du om det han presterer her? Spesielt kanskje på siste runde, som har vært trekk fra flere ganger. Ja, jeg ble sekunder eller måte på siste runden der, og det var jeg ikke lett å hente noen sekunder på det, så det var imponerende. Og Simon har vært sterk hele år, men kanskje ikke helt fått ut det har virkelig vært god for, I hvert fall I en stor anledning. Det var jo her på Geilo sist, har jeg hatt sin beste helge I år, så det tydelig at den trives her. Så nei, det var veldig bra. Gratulerer. Du bare få på deg, ja. Simon Hjelmeset Kirkeide, norsk mester og stikker av med kongepokalen I dag for Markane IL med 8 treff og et heidundrandes langrenn som holdt til gull. Johannes Dahle Skjevdal får med seg sølvmedaljen og Sverre Dahlen Aspenes som var regjerende mester ender på tredjeplass. Vi så også at Tarjei Bø kom I mål til en femte. Mellom han og Aspenes hadde vi da Sæter som ender på fjerdeplass I dag, også veldig, veldig sterkt med 10 treff. Borge 6, Frey 7, Øygar 8, Gerardsen 9, Lægreid 10, og så ser vi at Alexander O, som vi har vært inne på, endte på en 24. Plass I dag helt til slutt. Men dette var topp 40 med Johan Olav Smørdal Botten på en 38. Plass. Ja, det ble en kamp på siste runda dette her, og en som har vært kjent for deg I mange, mange sesonger, kan jeg vel si det, du Johannes Dahle Skjevdal. Hvordan var det? Nei, det her var hardt. Det her var som å starte en eldgammel motor. Det var tungt å puste igjen. Jeg følte liksom jeg hadde litt kontroll på farta, men så
så kom syra, den gjorde det, og den kom I renter og blodsmak I kjeften, så her var det et hardt løp. Hva sier du om den konkurransen mot godeste kirka I det her på slutten? Nei, jeg skjønte at det egentlig gikk ut ganske likt, og så hørte jeg at han hadde gått veldig fort, fikk jeg beskjed om, og jeg vet at han kan gå fort. Så da tenkte jeg at han sikkert dratt frem en av de super siste rundene sine han også, og da skal jeg vel innrømme at den var ikke mann nok til å ta I dag, det var ikke sjans. Jeg prøvde, men farta var ikke der, så jeg hadde ikke sjans å ta den I dag, det helt sikkert. Ja, han ville ha det umdøpt, Dales siste runde skulle bli Hjelmeset Kirkeides siste runde her. Nei, vi kan si det sånn rundt NM da. Ja. Da det hans, når det kommer til verdenskøpfinalen min. Hva sier du, Simon? Ja, nei, jeg har ikke startet verdenskøpen enda, men vi kan få ha verdenskøpen, ja. Det kan du. Inntil vi gjør I alle fall. Nei, det Simon gjør I dag jævlig bra, rett og slett. Så han har pustet godt opp I bakken denne år, nesten ikke noe luft igjen til meg, rett, liksom. Så han har gått fort. Du gratulerer meg, Sylve. Jeg fornøyd, ja, takk. Og gratulerer noen gang med gullet til deg da, Simon Kirkeide. Ja, tusen takk. Du, og skal ta det headsetet her, og så skal vi få inn en rutinert kar, Tarjei Bø, vil du komme inn her? Strenger ikke headset på det, kanskje? Du, hva annet var dette her, Tarjei? Fy. Såpass? Ja. Nei, det å gå skirene når du ikke forberedt, det forferdelig. Å. Jeg river I brystkassa og svir I halsen, så ja, det var tøft, men det var kult. Det jo artig å... Og Markan idrettslag på topp, så det kjekt å se Kirkeide tok det hjem til Stryn. Hva sier du om den prestasjonen han har her da, og den siste runda som han ganske tilfreds med? Ja, kjempebra. Han ganske beist I sporet. Han bra talent fysisk, han fyren der. Så når han får ned blinkene hans, så han ganske sterk. Så bra at han fikk litt belønning for egentlig en ganske god sesong han har hatt. Så nå fikk han en litt edelt metall, eller... kan polere sølvet sitt der hjemme, så da har han sikkert en søster som litt misunnelig. Du, denne her siste serien din I dag, jeg tror oss har den på skjermen her, altså den var ganske rå, ass. Ja, den var bra. Jeg lå jo så langt bak, bommet på ligge, og så bare tenkte jeg, nei, nå det bare å blæste på her og satse på flaks, så det fikk bra det. Men det ble en hard siste runde da, for da var jeg plutselig I posisjon for en medalje, men... Ja, det holdt ikke helt. Altså, det ikke bare flaks. Nei, ikke bare flaks. Men det av og til så hjelper det ikke trene også. Jeg har ikke skutt siden... Jeg har ikke gått på ski heller egentlig siden Kanada. Så jeg har gjort ingen av delene, men skyttinga ofte bra når en ikke trener så masse. Da blir en fokusert. Du har jo vært inne I en slags tenkeboks, har jeg forstått. Altså, fikk oss vette I dag at karriera, den skal fortsette. Hvordan sa en av tiden våre? Ja, nå står det noe som angrer, for det var tungt. Når det var påskeferie, så jo alt frid og gammel. Men prosessen har jo vært litt sånn... har jo vokset til litt gjennom vinteren, og så har det jo gått så bra at den lysta for å fortsette vokste seg større enn lysta på å finne på andre ting. Så det kult å være god I skiskytting, og kult å utnytte det potensialet når jeg har det. Og så tror jeg har funnet nøkkel for... suksess som jeg har lyst til å kopiere videre. Så det jo ofte mesterskap det handler om da. Hva det langsiktige målet du setter nå? Det VM neste år, eller det OL om to år? Nei, det VM, ja. Det litt sånn... ja, det en veldig fin sesong I år, for da hadde jeg jo litt sånn 50-50 om det var siste lei, og det var en ganske fin mental utfordring. Da jeg skjerpet på hugget, så nå kjører vi den oppskriften videre. Så nå det VM først, og så ser vi. Et år om gangen? Ja. Du, gratulerer med fin gjennomføring I dag, og så fint at du blir med videre neste år da, gutt. Ja, men da står vi her og smiler igjen om et års tid. Vi har et par løp til I helga da, så jeg får prøve på revansj I morgen. Du får kose deg I morgen. Takk. Ja, dette de tre beste da I dag, NM-sprint for menn med kongepokal til den aller, aller beste hos Sverre Dalen. Aspenes fikk jo med seg seieren I fjor. I år ble det en tredjeplass, Ola. Ja, det ble det, og som han sa selv, han skjøt en unødvendig bom, ble lå lenge på sittskatt på liggende der, og fikk en klar bom over der. Altså, han irriterte seg veldig over det, men klart et veldig, veldig sterkt løp, og rapportene sier jo at han har vært I meget, meget god form, og leverte et flott løp. Ja, med en bom mindre, så ville det holdt til seier. Dale Skjevdal med en bom I dag, 9 treff, allikevel holdt det ikke, men...
Hadde ikke en vanlig, sett vanlig siste runden, men det var grei gjennomføring. Ja, det var det. Så vi litt typisk for Johannes da, som at han må bli bedre på, det det fullføre serien. 74-3 på den stålserien, og så skjøter han en bom på nesten på selvanviseren, så du ser hvor han reagerer på det. Klarer ikke fullføre vakt, så der må han, ta et tak inn mot neste års sesong. Hva skal man gjøre? Nei, han må jo bare prøve å ha fokus da, og ligge hardt nok på, og ikke begynne å tenke at nå har jeg sjansen, jeg må være fokusert på den skytejobben, gjennomføringen. Men denne mannen her da, for et ja, lite gjennombrudd. Ja, det må vi absolutt se, altså, og fysisk smart har vi visst at han har vært kjempesterk i flere sesonger i år, meget solid, og jeg trodde ikke skal holde det da han fikk en runde på hver, men den siste runden altså, den var helt, helt fantastisk. Og så lykkes han jo på stående skytinga da, som på en måte har vært hans akilleshæl nå i hele karrieren. Ja, det ble 1+1 på Simon Hjelmeset Kirkeid i dag, men det holdt til kongepokal. Og vi så jo hva det betydde for han, og det er jo artig når disse nest beste virkelig benytter anledningen på et NM til å vise seg fram. Absolutt, og det er jo klart at det har vært et veldig viktig mål for Simon, jeg så jo blant annet han gikk blant annet en sånn 100 kilometers tur med Johan Olav Smøla Botten tidligere her, så han har forberedt seg altså. Her riggast medaljen klart, og som ekstrapremi en kongepokal. Men det ikke bare her på Geilo, det deles ut edelt metall denne helgen, også i Hafjell i Øyer, så det NM i helgen. Medaljene fra Super-G har blitt delt ut. Kajsa Wikhoff Li tok gull, og Thea Louise Stjernesund tok sølv. Men i morgen da er det store slalom, og du er regjerende mester fra i fjor. Hvordan tror du det går? Ja, jeg håper det går bra. I fjor så kom han jo litt sånn direkte fra finale og rett på NM, men nå har det vært en lang påske imellom, så man må riste av seg støvet igjen. Det tar ikke så lang tid før jeg må det, så men jeg gleder meg. Det er en lang og sammensatt løype det her, så den er voksen. Kajsa, du er jo kjent for et fartsmonster. Hvordan skal du hevde deg i morgen? Jeg synes det ble litt kort avstand nå plutselig, men storslalom er utrolig gøy, så jeg gleder meg. Jeg skal bare angripe, ja. Så sett på kaffen i morgen tidlig og sleng denne i sofaen. Vi er tilbake fra Hafjell klokka 7.50. Ja, oss står her og venter litt rann sin øve. Du, hva skal oss si om dette løpet som oss hadde her i dag? Nei, det ble jo litt av et løp, og ikke minst den siste runden. Vi har snakket mye om det, men det er ganske vilt å komme hit til NM og levere en siste runde som gjør at du vinner med to bom. Altså, da er du i verdensklasse. Rett og slett. Altså, den har et enormt potensial, denne godeste Hjelmeset Kirkeide. Ja, absolutt. Og det lukta virkelig svidd av den langrennsgåinga. Ja, tar han ordentlig tak i skytingen sin nå i sommer, så kan han fort være en av dem som vi ser mye til på TV neste år. Ja, det er så bra potensial inn altså. Ja, absolutt. Det han viser her i dag, det er liksom, det er helt oppe i verdensklasse. Han går jo mot Johannes Dahle Skjevdal, som vi sier er verdens beste siste rundeløper. Ja, det er Simon Hjelmeset Kirkeide vart den store kongen her i dag da, Vetle Sjåstad Kristiansen. Hva er det du dreier med? Du, jeg prøvde å leve opp til publikums forventning da, så jeg gikk ut hardt på en tom dieselmotor, og det var ikke noe god idé. Jeg var tomt på tanken, så jeg prøvde alt jeg kunne fra start, men...